Spill 3. Portugal eller Tyrkia mot Italia. Cartão com o telemóvel. Quem não sabe, pergunta. Aqui está ao lado. Portugal-fans. Og da skal vi ha nasjonalsanger. Rui Patricio gjorde jo en tabbe mot Serbia. Klar 27, Meri Demiral som stopper Ozan Kabak ut som høyrebekk. Vi får se om ikke. Da er playoff-kampen i gang. Starter straffemerket. Det er Dalot som prøver å finne sin klubbkopp. Og innlegget til Dalot igjen. Han går nok verst utover Lillebekken her. Söyüncü. Çalhanoğlu. Frispark der i Font. Danilo. Guerreiro. Inn mot Cristiano Ronaldo. Dalot innleggsforsøk. Ja, det må være offside på. Til Dalot. Nytt innlegg, og den... Ja, han skylder på gressmatta der, Cristiano. Ja, roter det til der. Og det er godt slått, og det er nære. Det er nesten en større prestasjon å få den over enn i mål fra Diogo Jota. Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo prøver skuddet. Retur der, så er Bruno Fernandes på. Çalhanoğlu. Og der kan skuddet komme, og stolpe ut på returen, og Otavio, og det er mål! Skåringen igjen, og der er Bernardo Silva på vei til å begynne å juble, men han får grunn til å strekke armen i været etterpå. Takket. Ja, den missen, den blir jo et glimrende overhopp. Cristiano Ronaldo mot Demiral, men det er flagget oppe. Men siste passningen, den er ikke i nærheten. Inn mot skuddet, triller Otavio til Danilo, og det er slurvete. Gir bort en mulighet. Danilo er nonchalant. Blir ikke straffet for det. Burak Yilmaz er meget opprørt. Slurvete av Moutinho. Løftes på bakerste, og det er nære. Berkan Kutlu. Som går for det selv. Og roper på hands. Dalot. Slurvet igjen, og Burak Yilmaz får skuddmuligheten denne gangen. Stopp i returrommet. Kutlu, og det er bra redning, Diogo Costa. Og Tyrkia, de har virkelig svart på tiltale. Det blir for langt for Ronaldo utfordrer, og blir tatt av Söyüncü. Det er et soleklart frispark. Det blir mot til Ronaldo. Det er en offside. Guerreiro. Litt brytekamp, og gjelder det å holde hodet kaldt. Det er vel Cengiz under, og det er bra slått. Bruno Fernandes løfter tilbake mot Ronaldo, som sklir akkurat til det han skal angripe den ballen.
Otavio. Og der er Jota! 2-0! Ah, han er så bra på hodet, Diogo Jota! Giời ơi, lao vào đấy làm gì hả cậu? Không hiểu sao đi lao vào trong đấy ạ. Mẹ mới có level 4 thôi mà ông lao vào băng trụ mẹ như chỗ không người cái này không mà dở với các ông luôn rồi đấy. Các ông cứ bình tĩnh thôi. Mẹ con chim lao nó kìa.